Det er en slange rundt. Her er det et eller annet som foregår. Hva det er, det vet jeg ikke, men... Det er noe som lever frem på der. Det ser nesten ut som det er en slange som har tatt en øgle. En svær øgle. Og til venstre for den så er det en svart slange. Så ser det ut som øgla har drept en slange her. Kommer vi og forstyrrer i måltidet. Vi skal prøve å kjøre forbi og la den få lov å spise i fred her. Nei, stakken av. Den er fin. Han stakk ikke langt, så han får maten sin, han.